Han som vandret ballblomst med et knippe ørret. Han som klamret brosteins med et knippe nøkler til prangende portrom. Han som har svarene spør og spør. Finnes det logi for en hjemløs her under øyeblikket? Kan han få elske her, uten å vifte med sedler? Han går åkrene etter sømmene for å finne ugresset som frødde han. Han som vandret ballblomst med et knippe ørret. Han som klapret brosteins med et knippe nøkler til prangende portrom. Han som har svarene spør og spør. Finnes det logi for en hjemløs her under øyeblikket? Kan han få elske her uten å vifte med sedler?